Når vi først inne på feminisme og feministisk liste, så det kanskje på tide å diskutere porno. Såkalt glidende overgang. Glidende overgang, for det bare nevnt ordet porno, så vil alle vekke øynene opp med porno. Porno? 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 At du våger å si noe sånt. Og etter Thomas Seltzers. Seltzers, det var en leskedrikk som eksisterte i hvert fall på 80-tallet. Thomas Seltzer. Nei, ingen som husker Seltzers. Hvis du ikke er ekstremt gammel, du har fått holde. Seltzers er faktisk jævlig godt. Det sånn litt sånn saltaktig faris. Ja, veldig sånn saltaktig. Saltbrus. Hæ? Nei, salt mineralvann, for det var sånn faris, bare med enda mer salt. Mm. Så det hadde ikke blitt, men fra Seltzers til porno, han hadde jo herr Seltzers. Mm. Eller vi kaller han bare herr Seltzers, jeg synes det nydelig å kalle herr Seltzers. Ja. Hadde jo betalt, og de hadde laget liksom pornofilm på NRK. Mm. Pornofilm var det tenkt litt langt. De hadde filmatisert en seksuell fantasi. Det er en pornoskuespiller spilte Thomas, og en annen pornoskuespiller kom inn, og så... Spilte en dame. En dame hadde sex, og så sa du har større kuk enn Jon Almas, og bla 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 bla. Og godeste Kari Jakkesson, hun synes jo det her var... Hadde jo tatt i forbrudd på sex, sexkjøploven og lignende. Altså, hun må jo bare slutte med det der slankehysteriet sitt, for hun er jo bare en sur forbannet bitch. Som har fått for seg at nei, jeg skal ikke starte en annen diskusjon enn det vi egentlig er inne på. Nei, skal vi føre på mange år tilbake, så hadde jo Tom Mathisen og Rode Svalsk også hisse på seg Kari Jakkesson. Ja, det skal ikke så mye til, for å si det sånn. De hadde vist noen mykpornofilmer, så de hadde lagt hennes stemme på, der stod sånn, åh, så strekk og tøy og røy og sånn. Jeg synes det var ekstremt morsomt, du kan ikke ta det her så seriøst. Men hun er idrettens svar på, eller de sportslige svar på... Hanne Bidde Heiland? Ja, nei, jeg vil faktisk trekke det så langt som hun... Timmy Gresshoppe? Nei, hun er godeste, hun er der... hun er filosofen, Nina Karin Monsen. Hun er... Jeg vil heller si Hanne Bidde Heiland, for det er litt mer aktiv, litt hard i stemmen og kommer med kraftig retorikk. Kari Jakkesson, hun er sur hele tiden. Det virker som hun har det bra og godt på seg selv. Og så litt sånn avmagret, og så liksom sånn, har hun de der fettcamp-programmene på TV Norge, så er helt noe forbannet drit, og sånn der... Du er en loser! Du er feit! Det er liksom sånn, du er en loser! Seriøst? Ja, seriøst. Det er bare sånn, og så har hun alt det der... Og hun burde snakke om andre folks pornomoral, det er jo sånn spesielt. Og sånn alle bestemte holdninger, meninger om hvilke type sex kvinner liker eller ikke liker, så må hun vite det, eller ha sitt på det, liksom. Hva slags type sex mener hun at kvinner bør like? Nei, at de skal ligge på ryggen i misjonærstillingen og bli penetrert, og that's it, ikke noe ulike posisjoner, ikke noe oralsex og sånn, for det er ingen kvinner som liker. Hæ? Ja. Ingen kvinner som liker oralsex? Nei. Ingen kvinner som liker oralsex? Nei, det hun påstår det, og det er umulig. Ja, hvis Kari Jakkesson sier, så må det vel være sant, antar jeg? Ja, det... Men uansett... Jeg skal ikke begynne å legge til en kvinner at sex, men jeg tror aldri opplevd... Jeg tror jeg bare opplevd at de har forskjellige preferanser med sitt. Ja, ok. Kanskje vi bare... Jeg synes vi bare skulle gjort... Kanskje vi bare bli kvitt under forbannet Kari Jakkesson. Kanskje vi bare utnevne noen til ambassadør i Kina. Eller Russland. Eller Nord-Korea. Nei. Vatikanstaten. Nei, men vi må ha et sted. Vi kjenner at det er Vatikanstaten. Nei, vi må ha et land der alle andre er sure også. Vatikanstaten? De er jo ikke sure. Ja, men de har jo faktisk ikke konsertet syn på sex hvis de har sex over roderen, er det? Ja, men det her er sagt i Russland. Der er jo alle sur. Så kan de gå rundt der og være sur og kjedelig og kjip. Men uansett, til Trygdekontoret. Til Trygdekontoret, egentlig til undersøkelsen som var her. For dette her var undersøkelsen som viser at menn som ser på porno har faktisk bedre sexliv. Ja. Forskere har funnet ut at menn som ser mer enn 2 timer porno i uken var mer opphisset enn andre menn. Merkelig nok, altså. Det er rart med det. Hvorfor skulle de være mindre opphisset? Men jeg vil jo legge til da, at det står i undersøkelsen at
undersøkelsene er altså gjort blant menn tidlig i 20-årene. Ja. Altså, hvilke menn tidlig i 20-årene er ikke jævla kåt hele tiden og har lyst til å pule hele forbannet tiden? Og ser porno, og kjører på og har lyst til å knulle hele forbannet tiden? Du flytter hjemmefra, endelig får du egen, egen PC. Du slipper å skjule blåfilmene dine for at du skulle... Det handler jo kun om knulling tre ganger i uken. Det er torsdag, fredag og lørdag. Da er man på byen, og det er en baktanke, og kun en og en stor en. Bare torsdag, fredag og lørdag? Vi har fire dager til i uken. Minimum, ja, minimum da. Ja, alt det menn gjør den tiden her, uansett hvilken type menn de er, så gjør de for å knulle. Selvfølgelig. Lærer du deg å lese dikt på et nachspiel, så er det for å knulle. Altså, alle, ikke kom her og pisse at... Det var all den forferdelige litteraturen som menn sitter og leser. De leser Dovseske ut for å kunne skryte av det, for å kunne knulle. Nei, vagina, det er et univers for menn i tidlig 20-årene. Det er både... De drikker fine form for røven og later de ha peiling på røven utelukkende for å knulle. De kan ha tre gitargrep for å knulle. For å knulle. Og det var sånn... Ja, altså, personer som påstår, nei, Trond, det er ikke sant, og noen menn er finere enn andre, vet du hva? Det er ikke så veldig stor forskjell på Ola... Ola Bonde som går med søvnene sine, og faktisk... Kjell Inger, ikke? Kjell Inger... Eller Trond Giske, kan du si. Ja. Når det kommer til absolutt alt, uansett hvor plattformen det er, så er det for å knulle. Følger det. Det er ikke noe helt annet. Altså, de er med i studentridenslaget og spiller fotball for å knulle. Mm. Alt handler jo om det å kunne si at jeg skårte to mål i dag. Du skårte. Så jeg skårer, eller? Ja. Så jeg løp. Og for helvete, ellers tror du driver på å trene på et sted der alle folk kan sitte og se på det. Ja. Vi som bare har lyst til å trene, vi går i en fucking svømmehall. Eller løper i skogen. Eller løper i skogen. Ja. Du er faktisk til og med, man er faktisk til og med, frivillig med i Bergen Student-TV for å knulle. Sant? Det er ingen kommentar. Det er mikken du drar fra der, egentlig. Ja, det, vi må si det til litt. Vi sitter på en liten megahånd, sånn en megamikrofon. Vi sitter med en sånn liten sånn ting på kragen for meg og Skogløn. Rolfen her sitter med en svær blodsprengt tupp sånn, som sånn, pulserer oppover. Ja, pulserer og sitter og svinger litt fra ansiktet ditt. Gestikulerende. Det er det som pick-up line til Roffe, det er bare, skal du være med meg hjemme og se på mikrofonen min? Step out up to the microphone, say it to the microphone, du går nærmere. Nei, jeg vet ikke. Opptaket blir dårlig hvis ikke du snakker tydelig inn i det nå, altså. Bruk til Honolulu. Ja, Honolulu. Nå skal vi gjøre noen øvelser for å... Det var sånn at du får disse 20-årene litt i perspektiv, og ser på med alle dumme tingene du har gjort for å få knulle. Ja, helt. Hvor mye penger du har brukt på helt unødvendige ting, bare for å få knulle. Ja. Har dere eksempler? Ja, for det første så er det sikkert fem supertanker i øl som går med. Ja. Og så er det all slags mulige kommentarer og strategier og sånn fjas. Og så hvor mye man har gjort seg til latter for å liksom... få litt grønne sushi på stangen. Det er faen meg. Og så får du dyppe den litt i soya og wasabi. Altså. Det er så mye ræl for å få knulle litt grann. Og tenk hvor mye ræl det egentlig er knullt også, egentlig. Det er jo enda verre å tenke på. Det er jo sånn, hvor standarden bare synker og synker og synker. Ja. Så er det kanskje fem lørdag småre, og tenker jeg, faen heller. Ja, for egentlig så når du skal jobbe på regnskap, så har ikke det vært for lite knulling, altså, herregud. Nei. Men for alle del har ikke det, men... Har det vært for mye? Hæ? Det er ingenting som heter for mye akkurat her det heter ikke for mye, det er liksom for alle del. Men uansett, altså, i det tidlig 20-årene liksom, så mye... Altså, så føltes det jo hele tiden, føltes det som det var for lite hele jævla tiden. Ja. Og strategiene var mer og mer desperate, og jeg husker de der pick-up-line og de strategiene folk hadde og sånn, det var bare helt forpult latterlig, veldig mye. Bokstavlig talt. Ja, forpult latterlig, bokstavlig talt. Men jeg synes det er litt morsomt, men disse her hele tiden får dette, enten det er porno usunt, eller så er det sunt. Ja. Og det er liksom sånn, det er så utrolig lite fantasifullt og kreativt med de her undersøkelsene. Det er liksom at for det første, så er det enten så er det sånn tydelig moralstyrt greie mot porno, så ikke basert på fakta, men moral, eller så er det sånn pro-porno, som inneholder sånn ekstremt
ekstremt selvsakte ting. Men sånn er det jo med alt det her i samfunnet. Ja. Så du kan si at rusmidler, altså, hvis du er ruset av og til, så er det utelukkende negativt. Utelukkende negativt. Og jeg måtte si at rus også kan være positivt. Ja, selvfølgelig kan du det. Jeg vil si det at jeg har opplevd å kanskje se ting fra andre vinkler med å avtale russe meg. Det er et kognitivt fint. Og alltid har det skapt et samhold der og da. Men hvis du bare driver med det hele tiden, så føler det deg usett. Så er det med porno. Hvis du sitter i kjelleren og ser på porno hele fucking banna tiden, og ikke kommer deg ut blant normale mennesker, og faktisk begynner å tro på noen av de pick-up-lærene som er da får det problem. Men disse menneskene hadde problemer på uansett, hadde de fleste felt uansett. Ja. Jeg tror ikke du trenger å komme ut blant mennesker en gang. Bare vent til pizzabudet kommer. Ja, altså, jeg er helt overrasket noen ganger. Når pizzabudet... Liksom, hvis du blir liksom skuffet når pizzabudet ikke gir en blowjob, liksom. Det er liksom sånn, eller... Da har du begynt å få litt forvrengt side av verden, altså. Nå er det liksom når bankdamen spør hvilken innskudd du skal ha, så tror du liksom at du skal ta... Altså, innskudd er bestående av... Ja. Og skulle noen... Et par ladinger, kan man si. Ja, og skulle noen sånne veldig virile tenårskutter som ikke har kommet opp i 20-årene eller hører på og lytter på, så bare... Bare så det er sagt... Nei! Ingen tar den i toåren første gangen. Nei. Sånn er det bare. Det er ikke, så, den virkelige verden er ikke sånn. Nei. At det blir ikke analsex. Du må ha litt med ekstra smøring på når du skal kjøre den i toåren også. Og, ja. Altså, det er på pornofilm, så er du i... Så er ikke det, så kommer ikke... Du går som glatt inn som... som sirup og smør, liksom, uansett. Og så en ting til, gutter, altså, kvinner får aldri orgasme av å suge kuk. Ja, undre kan det er jævlig fint akkurat det, da. Klitorisen er ikke ned i halsen. Det er liksom forskjell på drøveren og klitorisen. Er, for... Deep throat. Ja. Prøvde å lage en forestilling om at det var noe... Og hvis du spruter den på trøyden, og du får den på trøyden selv med knyttneven, så bør du egentlig ikke være veldig overrasket. Ja. Det kan være lurt å spørre først, for å si det sånn. Ja, det, helst gjør det. Ja, det. Og nummer én, og så en ting til. Hvis du skal ta dem ut og spise først, på håpet om få noe, ikke spis tacos. Vær sånn, ikke spis tacos. Er det sånn, du må lære deg, tacos, det er sånn personer. Når damene dine fortsatt smiler til dem med kjærlig blikk, mens du spiser tacosen og sausen renner ut på siden, så betyr det at du elsker deg. Hæ? Selvfølgelig. Altså, når damene er såpass vant med dine uvaner, ja. At du til og med aksepterer tacospissingen din. Ja. Og jeg aksepterer at du slipper en god bønne, da er det greit. Da er det sikkert. Ja, da får du i hvert fall kanskje... Da er det gifte materialet. Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor meg og Anders burde være rådgivere. Altså, dere kan... Ja. Enkle motivasjonseksperter ville tatt sånn 14-15 kroner minutter for dette greiene her. Meg og Anders gir det gratis, du. Ja. Nei, men de som lykkes med... Jeg ser du danser til jassen, ta den i rassen. Jeg lykkes med den, Anders. Jeg bare sender stafettpinn videre, ja. Bokstavlig talen. Jeg sitter under i kommentarfeltet, jeg kan komme på deres verste. Når man mener å være såpass ærlig, kom med deres verste. Ja. Men også, jeg vil også høre de verste der dere faktisk har klart å få noe. Ja, men det, ja. For det finnes. Ja. Noen ganger jeg har kjørt ting som har vært så elendig, så til de grader hjernedøpt. Ja. Og det har faktisk fungert. Ja. Utrolig nok. Sånn, litt sånn prøve seg, det var en som fortalte meg en gang at han hadde prøvd seg så milliard ganger på en dame. Og det var altså mye sånn intrikate, sånn sitere Nietzsche og liksom sånn, til slutt så sa han bare til han, ja, er det knulle du vil? Nei. Men hvorfor i helvete plager du meg da, hvis ikke du ikke vil knulle? Når damen til og med spør, er det knullet du vil? Ja, seriøst, ja. Og så liksom bare... Trekker deg unna da. Ja, og så sier han, jo, det var jo det. Ja, hvorfor så ikke du med en gang? Så, ja. Liksom. Og en annen historie, faktisk, det var en kamerat av meg som var... Så hadde han god glid med en dame en kveld, altså. Det ble glid på en måte, da. Men så tenkte jeg liksom at, nei, jeg måtte være litt forsiktig første kveld, liksom. Og liksom sånn, dette kunne kanskje bli noe senere, og hvis jeg fikk telefonen over henne, så var det bare... Så han liksom bare, på slutt av kveld, ga han en god klem, og god kveld, og liksom sånn. Og bare, nå er jeg jævla skuffet. Hvorfor det, da? Vil du ikke knulle meg?
Han bare, jo. Ja. En god klem. Ja, sånn kan det gå. Ja. Nei, men folkens, hvis jeg har lyst til å ha dine historier, så kan du faktisk sende det inn i en kommentarfelt der. Så. Ja, og kjempe, kan vi være så til å få en diskusjon om porno, så er noe mer enn Kari Enes Jackson. Kari Enes, eller? Og opplagte tjenester eller, som har gutter i tidlig 20-årene. Eller Hanne Debintu, ja. Bøtløg Herland, eller Nina Kare Strap-on Monsen, så er det greit nok. Nei, ikke lage sånne bilder i hodet på oss. Det er de hodene ødelagt. Ja, det er... Tette fru Særle med en bøtløg. Men problemet til hun er godeste Nina Kare Monsen, må jo at hun ikke får seg nok, rett og slett. Kanskje du sjekker opp den store mikrofonen din, Roffe, og vi gjør kanskje litt mer... Kombinasjon av journalistikk, porno og veldedighet. Du har jo litt sånn stil som hun liker, tror jeg. Allikevel. Fru Monsen, vil du være med meg hjem og gjøre et intervju i den store mikrofonen min, så kan vi diskutere filosofi. Nei. Nei? Nei. Hadde ikke det vært litt sånn fancy? Nei. Hæ? Er ikke hun en sånn skikkelig milf i din? En liten threesome med ektepare Særlig kunne ikke vært aktør. Nei, nå gikk det for langt, altså. Nå gikk det faktisk for langt. Du har kommet til å gi meg mageritt. Okay. Da får jeg gratulere at jeg klarte at det skulle gå for langt. Imponerende. Yep. Vi får gi oss dette innslaget mens... Mens buttpluggen er på gang. Buttpluggen er god på å si.